Tynset er et knutepunkt i Østerdalen, og et skolesentrum med mange unge mennesker. Helgefestene her, som ellers i Bygde-Norge, har lange tradisjoner. Men de siste 10-15 årene har festfylla tatt overhånd, forteller lensmannen på Tynset. Han har daglige tvangssaker, hvor ellers flinke folk ikke klarer forpliktelsene sine, fordi de velger festing framfor jobbing. Og festkarrieren starter for ungdommene når de er fylt 15. Da har de adgang til offentlig fest. Solveig Nymoen er sosionom med ansvaret for edruskapsvernet i kommunen. Hun er særlig opptatt av barna og ungdommens holdninger til alkohol. Ungdom helt ned i 11-årsalderen har helt klare formeninger om hvordan alkohol virker, og hvordan de skal forholde seg når de har drukket alkohol. Og det har de ikke erfart selv. 11-åringer har ikke erfart på kroppen hvordan det er å drikke seg full. Så det er klart at dette her er ting som de har fått overført ifra andre. Og da er det jo ganske nært å peke på, vi må peke på meg selv nok en gang, at nå må vi foreldre begynne å våkne opp og i hvert fall få et bevisst forhold til vårt eget alkoholforbruk. For det er helt klart at vi er med på dette her. Det er ikke rettferdig overfor ungdommen heller at de skal bli utpekt som syndebukker og målgruppe når det gjelder å begrense festfylla. Vi er veldig flinke, vi voksne, til å overføre holdninger over på unga våre. Men når de er passert 15, er de klarert for fest, og de vil gjøre sine erfaringer. Det serveres ikke alkohol i festlokalet, men folk har med seg spriten på innerlomma og drikker mer eller mindre åpenlyst. Du kjøper da halve kaffekopper. Altså, vi må kanskje forklare det litt, men jeg har i hvert fall opplevd det, og jeg har jo faktisk vært med på det selv, og solgt halve kaffekopper i den tro at folk skal jo ha noe mer oppi koppen. De skal jo ikke ha bare kaffe der. Og det mister veldig mye søl hvis du selger hele kaffekopper. For da slår folk ut, og så blander de brennvinet sitt oppi. Så det er klart, for å spare komiteen litt for mye søl og arbeid her, så selger du da heller en halv kaffekopp, og så slipper du at de slår ut kaffen på gulvet. Og det er klart at det viser jo kanskje da litt hva slags holdninger vi voksne, festarrangører, også har til dette her å drikke på offentlige fester. Det er liksom opplest og vedtatt at sånn er det. Er du på fest, så drikker du. Og da drikker du også inne i restauranten. Og jeg husker i hvert fall på slutten til min festkarriere på offentlige fester, så begynte jeg etter hvert å tenke på hva jeg hadde på meg når jeg gikk på fest. For det var i grunn ganske vanlig at du da ble søla på. Og da var det jo ikke noe moro å ha på seg i finstasen, så da hadde du heller på deg litt sånn mindre fine klær som tålte en støyt. Jeg er hjemme hele kvelden. De har jo sagt at det er fin musikk i kveld, så jeg håper det blir mye folk som får danse med, ja. Du er jo med en svær jentegjeng. Er det fint å være sammen når man går på fest? Ja, det synes jeg er kjempefint. For når det er en, så tørs den som regel ikke gå rett bort til en annen gjeng, da, og begynne å prate med dem som man ikke kjenner fra før. Du, det er mye alkohol på festene her oppe i Nord-Østerdalen. Reagerer du på det? Ja, det har jeg reagert på. Det er jo en gjeng da, som sitter og drikker onsdag fra de kommer til de går. Da. Det pleier som regel å være litt sånn søling på gulvet og kopper og flasker som står rundt omkring. Det er jo litt irriterende da, hvis de får alkohol over hele seg. Hvor drar jeg? Skal du på fest nå? Ja. Ha det koselig da. Ikke kom for sent hjemme, så hvis du ikke er for sykt, så ringer du. Greit. Ha det. Det er en del alkohol på disse festene, og mange sender jo med ungene alkohol på fest. Hva synes du om det? Heidi får ikke med seg, nei. Det har jeg ikke gjort, og det kommer jeg til å få, for jeg synes hun er litt for ung til å drikke det. Men det er jo vanskelig for meg å nekte av det, så hun har ikke fått noe forbud, men jeg ser helst at hun ikke gjør det. Kan dere fortelle litt om hva som skjer på en sånn fest? Jo, når vi kommer inn da, så er det
halvsirkel da, med vakter som står og sjekker om du har stempel da, med røde dresser og ser veldig sånn politaktig ut. Men på dansegulvet så er det koselig, hvis det er fin musikk. Ikke si noe på det, det synes jeg er dumt, altså. Det burde vært strengere. Det er jo en mening i at vi har aldersgrense på 20 år på sprit og 18 år på øl og vin. Og da blir det jo ganske tragikomisk når vi hører da foreldre forteller at de sender med lommelerka med ungdom, nykonfirmert sågar, på lokaler. For da vet de i hvert fall hva de drikker. Og den synes jeg er ganske fantastisk. Jeg påstår at de vet i hvert fall da at de drikker bortimot en halv liter mer sprit enn de ellers skulle ha gjort hvis de ikke hadde sendt. Hvis man ikke vil drikke på disse festene, er det vanskelig å la være? Ja, du kan jo, ja, du bør helst ha en veldig god grunn i hvert fall. Du bør det, ja. Det er ganske vanskelig å si nei. Det eneste hvis det er sjåfør eller noe sånt, da angår det.